Skal man få ting gjort, så det en fordel å kunne gjøre ting samtidig. Det som heter multitasking, altså snakke I telefonen mens man lager mat, lese avisen mens man fører en samtale, og så videre. Det sies at damer flinkere enn menn til dette. Men stemmer det? Jeg tok med meg en representant for hvert kjønn for å finne ut av hvem av oss egentlig best I multitasking. Velkommen hit, Mona Grutt. Takk for det. Og Henrik Elvestad. Dere lurer kanskje på hvorfor jeg har på meg dette antrekket her. Jeg får litt sånn assosiasjoner til Brokeback Mountain. Det jo et vitenskapelig eksperiment dette her. Men først så må dere lære line dance. Ja. Her kommer instruktøren. Når man danser line dance, hva må man tenke på? Må man telle? Det noe sånn, ja. Foregår det noe oppe I topplokket, ja. Eller det bare... Telle, rhythm, musikk, følelser, alt mulig. Ja, du må lære disse her line dance. Vi setter I gang. En og to, og venstre til høyre, til høyre. Hvorfor gikk du til venstre der? Han sier jo høyre til og med. Veldig bra å starte på nytt, and go, and go, and kick and hop. Ja, du skal jo starte. Det ser ikke ut som line dance, da, det du driver med. Det ser ut som full mann på byen. Nei, ta venstre. En høyre, gå venstre, est. Jeg føler at dette sitter nå. Henrik, dansen sitter. Jo, nei, ja. Da tror jeg vi klare for å kjøre eksperimenter, rett og slett. Line dance og enkel matematikk. Hvem best I multitasking? Mann eller kvinne? Jeg dommer, jeg fører poeng. Vær så god. Ok, Henrik. To fedre og to sønner spiste tre egg til frokost. Hvorfor ble du satt ut der? Jeg får ikke stilt spørsmål engang, og så han, og så han ute av dansen. Ok, Mona. Du finner en hundrings I lomma på jakka mi. Så hadde du 200 kroner fra før. Hvor mange penger har du da? 300. Bra, Mona. Ok, Henrik. Du på byen. Så blir du med en dame hjem. Du blir også med en annen mann. Og så ender alle opp I senga, og så drar hun dama. Hvor mange dere da I senga? To. Nei, han Karl. Hvorfor det ikke på samme dans nå? Mona ute av det. Nei. Mona. En slakter 1 meter og 66 centimeter høy. Hva veier han? Han veier kjøtt. Ja! Du på byen, Henrik. Så får du deg en på trynet. Og så får du deg en til på trynet. Og så får du deg to til på trynet. Hvor mange har du fått på trynet da? Fire. Har du gjort deg noen tanker om hvorfor du en sånn nevemagnet? Det en generell kødd. Bra, nå får du poeng. Ok, Mona, en skikkelig hårkur koster 1650 kroner. Du har 2000 kroner I lomma. Går du for det, eller? Så klart. Hva har du igjen da? 350. Det som setter ut Mona jo hva slags spørsmål jeg stiller, jo tematikken. Men for Henrik så holder det at jeg bare egentlig snakker til henne, og så den sett ut. To fedre og to sønner spiste tre egg til frokost. Hver av dem spiste nøyaktig ett egg. Hvordan kan de? Dette klarer jeg ikke. Dette behersker jeg ikke. Nei. Dette behersker jeg ikke. Mona, du har klamydia, og så får du gonoré og flatlus. Hvor mange kjønnssykdommer har du? Tre. To. Ja, tre. Flatlus, det kjønnssykdom? Ja. Ok. Ja, vet du ikke det? Det et godt tegn. Du vet det, Henrik. Det skal lov deg. Ja. Hva ti del på en halv, Henrik? Jeg kan ikke. Ta det, gjør dem til brøk. En todel, og så... 20? Ja! Ja! Men jeg har sluttet å danse, men jeg tar jo rent ikke. Vi skal kåre en vinner. Vinneren av multitasking-eksperimentet ble... Mona! Gratulerer med seieren.